Flettete haksen. Rasja i leiligheten på Krokstadelva. Fikk flytta inn til Trym. Mora tover Laila og nymfe på raketten Tim. Fader hadde flaks og gett. Snuten tok nøkkelen til operen. Måtte ta tesen. Første som møtte meg var ei skløtte og en mega proteinbøtte. Fikk meg på Paradise Hotel. Ved det gasbjøkka på at det trien har fått flubber i fitta når jeg ser DJ Broiler. Inne på valutaen på morgenen. Fitta kebab av Mohammed. Krasja bilen hans foran. Øp på han, bærer det til utover kvelden. Legger på et par pins på den resterende gjelden. Haksen, frum Arne har kjøpt seg kamphund. Haksen, dette er ikke noen fattig slum. Haksen! Haksen! Haksen.